Bare to steder igjen nå. Det må være kajen som ble nevnt I planen.
Det var siste.
Rapporten nevnte noe med et rødt hus og en metalldør vendt mot havet. Under bakken. Jeg må finne politistasjonen. Thank you.
innerhalb hier schmutziger und kaputter sind. Ich frag sie an, ob sie das überhaupt registriert haben. Und sie könnten nirgends mehr hin. Yeah.
diese Position! Den metalldøren. Det her. Jeg må ødelegge alt.
Tungt vann skal til Tyskland. Du vet hva du prøver å lage med, da? Monsteret. Det et våpen. Mamma. Ja, monsteret et våpen. Men hva skjer hvis russene lager det før oss? Eller britene? Dette en makt, vet du. Du kan ødelegge oss alle. Hallo? Verdammt! Sie sind hier! Schritt weiter!